Da skal vi se litt grann på hvordan vi kobler til en Cobra HD Pro lese-TV. Lese-TV'en har vi her. Tilkoblingene sitter på baksiden av lese-TV'en. I nederkant, altså på baksiden. Skal raskt gå gjennom tilkoblingene her. Nederst nede mot bordet, midt på, har vi strømtilkoblinger. Like ovenfor den, så sitter tilkoblinger for kontrollpanelet. Ovenfor der igjen, til venstre, så sitter det en DVI-tilkobling som skal til PC-en. På linje med den, til høyre her, så sitter tilkoblinger til monitor. Like over monitortilkoblingen, så sitter det en firkantet tilkobling, som da USB, som skal til PC-en. Så da setter vi i gang, og tar strømtilkoblinger, som har skrufeste, og plasseres nederst her, skrus til, sånn. Så tar vi tilkoblinger for kontrollpanelet, som sitter like ovenfor strømtilkoblinger. Setter den inn der, skrur fast. Nå har alle tilkoblingene på en Cobra har skrutilkoblinger. Og det nettopp fordi at ledningene ikke lett skal falle ut. Slik at de skrus godt til og blir sittende der. Vi går videre med PC-tilkoblingen. Her har vi en DVI-kabel med DVI i begge ender. Setter den inn i PC-tilkoblingen sånn. Skrur den på. Nå sa jeg at det her var en DVI-kabel. Man kan da altså bruke DVI til DVI eller en HDMI-kabel. Litt avhengig av hvilken PC man har og hvilken inngang man har på PC. I dette tilfellet så har vi en nyere laptop som hverken har DVI eller HDMI, men den har en overgang til DVI. Den har vi koblet her bak i PC-en, slik at vi kobler dem to sammen og skrur den fast. Så skal vi koble monitor til. Monitoren har vi der, allerede tilkoblet, slik at vi setter kabelen inn i monitortilkoblingen her. Sånn. Det siste som skal kobles til nå, USB til PC-en. Den skal oppe øverst i høyre hjørne og settes inn der. Da har vi koblet alle ledningene som skal til, fast i lese-TV'en. Vi kan snu den rundt nå, og plassere den på bordet, slik. Vi tar deretter og skrur lese-TV'en av og på. Av og på skrur du på kontrollpanelet. Det der man betjener lese-TV'en når det gjelder av og på og de andre funksjonene. Av og på-knappen sitter øverst oppe i venstre hjørne. Vi trykker på den. Vi slår på PC-en her bak. Så skal vi snakke litt om monitoren som plassert her. Den står på en Spaceco-arm som festet til bordet her. Veldig gunstig å ha monitoren plassert på en Spaceco-arm. Da får du akkurat den høyden du vil ha, og du kan justere også hvor nært du vil ha skjermen. Veldig fleksibel løsning, en sånn arm. Vi snur den rundt. Nå det sånn at vi har slått lese-TV'en på først, og vi slår PC-en på etterpå. Det veldig viktig å gjøre det i den rekkefølgen. Fordi at lese-TV'en har noe som heter monitor detect,
slik at hvis den står på, så vil da PC-en registrere den og få de rette innstillingene som PC-en trenger. Sånn, vi ser at vi har bildet nå. Vi kan legge under en sånn plansje her for å tydeliggjøre at vi har bildet på skjermen. På kontrollpanelet nå så er det en liten knapp som er rett under av- og på-knappen, der det står PC. Jeg trykker en gang på den, og vi får splitt i bildet mellom lese-TV-en i underkant og PC-en i overkant her. Vi kan også gå helt til et PC-bilde og tilsvarende helt tilbake til lese-TV-bildet. Vi skal senere komme mer inn på akkurat funksjonene og hvordan man bruker lese-TV.